født i 2004 etter sjåsør og akkord. Hei, sa familien Madsen. Vera startnummer 12, Karina Lerøen, og startnummer 13, Tove Sigrun, holder seg klar. Og forløpig har vi en person som har gått null, og hun ligger selvfølgelig forløpig tett. Det Mia Skrede. Så har vi Anne Reve på forløpig andre, og Mette Nilskog på forløpig tredje, og Marie Rege på forløpig fjerde plass. Det ble 12 feil og 10.